Vi åpner fulltekst gjennom å høyreklikke og velge åpne i ny fane. Og her har vi jo to alternativer, høyskolens og en åpen nettside, ResearchGate. Da jeg gikk inn på høyskolen så kom den ikke opp, så jeg prøver ResearchGate. Nå skal vi se etter problemstilling, nøkkelord, funn og metode. Vi går ikke i gang og finleser artikkelen, men skanner først abstract. Og nøkkelord er som regel lett tilgjengelig. Mens problemstilling må vi lete litt etter. Her finner vi noe vi kan bruke. Tilbake til abstraktet i artikkelen igjen. Her er noe som ser ut som funn. Men vi blir nødt til å gå litt videre ned i artikkelen for å finne metode. Jeg passer på å ta med søketermen ytterst her. Nå bruker jeg foreløpig ikke mer tid på denne artikkelen. Jeg kan eventuelt lagre den i biblioteket mitt. Så jeg går tilbake da til søket, og jeg la merke til at det var snakk om tre komponenter innen begrepet commitment. Og jeg får øye på en annen artikkel med tre komponenter i titelen. Et raskt overblikk over abstraktet i denne artikkelen sier meg at den tar for seg samme tredeling. Og jeg bruker samme prosedyre for å få den med i oversikten min. Jeg starter med referansen og går videre til jeg finner det jeg kan av ting fra artikkelen til hver kolonne.